nå ser du, nå har vi en crossaxle igjen, ikke sant? Med venstre bak, høyre foran, helt inne. Og venstre foran, høyre bak, helt ute. Ja, og helt opp igjen. Det en gammel bro da, som vi har I gamle dager så gikk det en bro over til andre siden her, så det var men nå har vi bare, åh oh, shit! Var det bra skremt, ja!